Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så har vi en taste test. Hvis dere følger vloggene våre, så så dere helt sikkert at vi fikk det her i posten. Jeg og Guro var skikkelig overrasket over å få tilsendt en gave fra Anne i Oslo. Vi fikk også et kort og et veldig koselig brev. I vloggen så har vi tatt med litt fra brevet, men vi har ikke tatt med at vi leser hele litt sånn av private grunner, holdt jeg på å si, at vi visste ikke om hun var komfortabel med at vi skulle lese alt hun hadde skrevet og sånne ting, men det var utrolig koselig, så tusen, tusen takk, Anne. Hun sendte oss også, i tillegg til det veldig koselige brevet som hadde vært absolutt nok, så sendte hun oss 4 varer. Hun har sendt oss 2 av favorittene sine. Disse 2, det er Nuka Karamell og Pure Fett Peanut Butter Chocolate Chip. Ok, ja takk. Dette hørtes lovende ut. Hun hadde også sendt med 2 som ikke hun hadde smakt før, som hun da kom med forslaget at kanskje vi kunne ha en taste test. Så her er vi. Det er Quest Bar. Det er proteinbar med mint chocolate chunks. Altså nam-nam. Og så er det en Fenon Lindberg bar med karamell og hasselnøtt. Altså, dette virker lovende, folkens. Hun har kjøpt de her på Enklere Liv og Sunnkost. Så da vet vi hvor vi kan få tak i flere hvis vi synes de her er gode. For dere vet jo at jeg og Guro elsker å ha med en sånn bar som et mellommåltid. Jeg stemmer for at vi begynner med den her. Ja, for den... Vi sparer den til slutt, den cookie-en. Ja, også den. Ja, så vi tar de 2 her først. Ok. Da er vi enige. Oi! Med tanke på at det var bildene på forsiden, så hadde jeg ikke helt forventet at den skulle se sånn ut. Selv om man ser helt ut som bildet på forsiden. Hvordan skal vi gjøre dette? For dette tror jeg blir seit. Jeg skal innrømme at jeg har ikke smakt så mye av disse Fedon-produktene. Mest fordi at jeg har holdt meg unna dem, men nå får vi se da. Den var god. Konsistensen kan minne om en sånn Nutrilett bar. Og de er egentlig ganske gode. Vi går videre til Nuka Karamell, for dette lover veldig godt, folkens. Ja. En, den her ser veldig, ligner veldig på disse Nutrilett barene. Smaker veldig som Nutrilett barene. Den var god. Anne, dette her er jo fantastisk. Vi har nye ting vi skal begynne å spise, for å si. Så det er Pia å åpne ting, da. Den her så... Det så litt sånn brownie-aktig ut. Oi! Hva den har? Jeg må bruke rå... Sånn, ja. Hei, my chunks! Det er liksom sånne grønne, sånne biter i, som jeg regner med at det er minten da, men ok. Åh, den lukter godt da. Jeg har bare følt som at jeg tok en bit av tyggummi. Det var god. Det var litt sånn, jeg trodde du skulle være sånn... Jeg trodde du skulle være sånn, åh, spis en brownie og få frisk pust. Men nei. Minten tok veldig overplusslig. Ja. Siste er fra Pure Fit, og det er da med peanut butter chocolate chip. Det høres jo ikke feil ut da. Jeg tror jeg forventer at han skal smake sånn som den cookie dough isen til Ben & Jerry. Da tror jeg kommer til å bli skuffet. Åh, det her er en sånn seien. En seien! Åh. Oi, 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 hei, hei. Ok. Veldig god. Han er litt sånn som å spise pianosmør. Ja, for du blir litt sånn tørr i gommen, holdt jeg på å si. Anyway. Men, den var utrolig god. Den må vi ta med oss så mamma kan smake. Tusen, tusen takk, Anne, for en veldig koselig gave og en veldig morsom videoidé og for et veldig koselig brev. Vi skal henge det opp på kjøleskapet og sammen med alle de andre brevene vi har fått.
Det er veldig koselig å bli overrasket sånn. Ja, ja, ja. Så igjen, tusen takk. Tusen takk til dere som så på. Trykk liker hvis dere liker taste test videoer. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut videoer hver eneste dag. Pluss at vi vlogger hver eneste dag. Ha en fortsatt fin dag, og så snakkes vi i morgen. Ha det! Ha det.